Hei, jeg Heidi Antell Haugen. Jeg jobber på Botne skole i Holmestrand. Jeg har jobbet som lærer i 27 år i barneskolen med etterutdanning i naturfag. Jeg har undervist i bortimot alle fag på 1.–7. trinn, men hjertet mitt slår nok helt klart nærmest naturfag. Jeg er opptatt av å jobbe utforskende og praktisk. Jeg har tidligere skrevet naturfagsdelen i læreverket Mylder 1–4 og Mylder forskerboka. Jeg skal få lov til å snakke litt om hvordan vi har tenkt rundt oppbygging av naturfag. Hva vi har lagt vekt på, og hvordan vi har tenkt dybdelæring og tverrfaglighet i naturfag. Jeg skal også si noe om hvordan vi behandler begreper, utforsking og undring, mens jeg selvfølgelig blar i naturfagbøkene underveis. Mens vi ser på bokomslagene, må jeg bare nevne at hvert oppslag gjengir et naturområde. I skogen, ved vannet, i parken, i byen. Men aller først. Hva sier LK20 om naturfag? Kjernen er at elevene skal få naturfaglig kompetanse som skal være til nytte i et livslangt perspektiv. De skal undre og utforske gjennom lek både ute og inne. De skal ha kunnskap til å ta gode valg for sin egen helse, både fysisk og psykisk helse. Teknologi og programmering får nå større plass, og innunder her også koding, som jeg skal komme tilbake til senere. Det er også viktig at bærekraftsperspektivet skal være gjennomgående. Alt dette har vi lagt vekt på i naturfag 1–4, og det er viktig at elevene får lære å lære. Vi tar utgangspunktet i elevenes verden, og at de skal reflektere over det de lærer. De skal få se og få erfaringer med hvordan ting henger sammen. I bøkene har vi fokus på å ivareta de grunnleggende ferdighetene. De skal blant annet lære å lese, skrive og regne i naturfag. Vi ønsket å la elevene få presentert forsøk og oppgaver som de kan gjennomføre uten mye utstyr. Forsøk og utforsking skal kunne gjøres i nærmiljøet og ikke være avhengig av hvor du bor. I tillegg til dette vil vi gi læreren en lærerveiledning som er lett å bruke. Den skal gi flere tips, ekstra fakta. De skal også få forslag til oppstartere, spørsmål og tips til hvordan bruke dybdelæring i klasserommet. Her kan dere se at det er en felles bok for 1. og 2. trinn. Boka er en engangsbok som følger elevene de 2 første årene. Dette er fordi vi tenker at elevene lettere kan se sammenhenger i faget, følge med på sin egen progresjon med tanke på egenvurdering og repetisjon. Læreren kan velge å slå sammen eller utvide temaer på 1. og 2. trinn, eller følge progresjonen gjennom årsplanen. Det er egne grunnbøker på 3. og 4. trinn, fordi omfanget øker i tekstmengde og noe på innhold. Bøkene er alltid ett bøker, med både enkle fagtekster, aktiviteter og oppgaver. Bok 3 og 4 vil også bli gitt ut som brettbøker. Lærerveiledningen inneholder metodisk stoff og ekstra oppgaver og forsøk. Vi skal komme tilbake til hvordan lærerveiledningen kan brukes etter hvert. I Digital lærerressurs finner dere også tavleboka, som er fin å bruke som felles fokus i klasserommet. Mer oppgavestoff vil bli lagt inn i Digital lærerressurs. Her er temaene og stofffordelingen i bøkene. Disse er i tråd med målene i LK20. I 1 pluss 2 er kapitlene inndelt i tider på året. Dette gir en pekepinn på hvordan vi har sett for oss at boka kan brukes. I 3. og 4. trinnsbøkene ligger kapitlene etter hverandre, slik vi har tenkt spiralprinsippet. Her blir det mer opp til læreren om man ønsker å bytte om på rekkefølgen. Forslag til årsplan finnes i lærerveiledningen og digitalt på lærerressursen. Her ser dere et eksempel på oppstarten til et kapittel i naturfag 1 pluss 2. Kapittelbildet gir elevene en teaser på hva som kommer i dette kapittelet. I lærerens bok er det forslag til spørsmål til bildet. Elevenes mål har vi formulert til lære om. I naturfag 1 pluss 2 vil dere finne sentrale begreper her først sammen med kapittelbildet. I naturfag 3 og 4 kommer ord å forstå fortløpende underveis i kapittelet. Vi skal se mer på det senere. Hvis dere vil merke til at det nederst til høyre innfelt i bildet, så står det en I. Dette er informasjon til læreren. Her gir vi noen tips til læreren om samtale, undring til bildet. Denne I-en finner dere også igjen i mange av de øvrige oppslagene gjennomgående hele boken, der vi har behov for å gi litt mer informasjon til læreren underveis.
På kapiteloppslaget det også et lite hodetelefon-ikon. Der kan du lytte til den gode historien. Det historier som laget til hvert av kapitlene. En liten historie som tar utgangspunkt i det kapitlet inneholder. Den avsluttes med en undring. Den gode historien finner dere også bakst i lærerveiledningen, slik at læreren kan lese, eller den finnes digitalt på lærerens digitale ressurs. Vi har vært opptatt av å ha varierte oppgaver, fordi barn lærer på ulike måter. Noe av det viktigste å jobbe med naturfaglige begreper. De skal både reflektere over kunnskapen de har fra før, og lære videre gjennom teori og praksis. Jeg vil vise dette oppslaget for å vise hvordan vi lærer inn begrepet kjennetegn. Her får de utforske dette gjennom tekst, aktivere forkunnskaper gjennom oppgaven med å krysse av. Etterpå oppfordrer vi til å gå ut og gjøre egne observasjoner av småkryp. I dette oppslaget ser dere hvordan vi har bygd opp en faktatekst om fugler. Fugler kan være litt vanskelig for en hel klasse å observere på nært hold. Her legger vi derfor opp til en enkel faktatekst som gir informasjon. Oppgaver og aktiviteter støtter opp under teksten eller viderefører teksten. Til høyre på siden ser dere en snakk om oppgave. Disse gir rom for å reflektere over tekst, bilder og informasjon. I lærerveiledningen til dette oppslaget finner læreren mer informasjon som bygger opp under teksten i elevboka. I naturfag 1 pluss 2 legges det vekt på enkle oppgaver og samtaler. Den viktigste oppsummeringen på disse trinnene repetisjon og samhandling om det de har lært gjennom kapitlet. Blant det viktigste forståelsen av begrepene. Alle mål blir ivaretatt i denne oppsummeringen. Hvert kapittel avsluttes med et dilemma knyttet til tema. Hver av bøkene i naturfag 1-4 har et kapittel som omhandler teknologi. Her følger vi spiralprinsippet og bygger stein på stein. Bok 1. Hva teknologi, og hva kan det brukes til? I bok 2. Hva kan du bruke teknologi til, og hvordan kan du fortelle om egne ideer til ny teknologi? I bok 3. Lage teknologi, og i bok 4. Utforske teknologiske systemer. Koding nå en del av naturfag. Her et eksempel på hvordan vi introduserer koding på første trinn som en innføring i analog koding. Her får elevene kjenne på hvordan de kan kode hverandre. På fjerde trinn jobber vi med teknologiske systemer. Vi forklarer hvilke deler et teknologisk system består av. Mennesker som planlegger og samarbeider. Ulike teknologier, produkter og tjenester. Kollektivtrafikksystemet et godt eksempel på et teknologisk system. I dette spillet kan elevene samle delene i systemet og reflektere over hvilken oppgave hver enkelt del har, og at alle deler like viktige for systemet. Hva ville for eksempel ha skjedd hvis alle trafikklys i Norge hadde sluttet å virke samtidig? Nå går vi over til kapittelstarten til første kapittel i naturfag 3. Dette en tradisjonell grunnbok. Som i bok 1 pluss 2 har vi brutt ned læringsmålene. Her starter imidlertid kapitlene med «Vi grubler» i stedet for begreper og en historie. Hensikten med «Vi grubler» å gi elevene fri mulighet til å reflektere over forkunnskaper, bruke fornuften og fantasien, i tillegg til at vi prøver å skape en nysgjerrighet for det som skal komme. Dette et typisk oppslag fra naturfag 3. Det starter opp med en liten fagtekst. Fagteksten støttet med illustrasjoner eller fotoer. Tekst og bilde følges opp med ulike oppgavetyper. For eksempel en utforskningsoppgave som elevene skal gjøre. Her skal elevene ut i nærmiljøet og studere hva de kan finne som kan høstes der. På den andre siden i oppslaget en snakk om oppgave. Legg merke til ord og forstå. Ord og forstå kjenner mange kanskje igjen fra Mylder. Her står de mest sentrale ordene eller begrepene fra siden uthevet. Dette gjør dem lett tilgjengelig. Begrepene blir definert i lærerveiledningen hvis læreren trenger støtte. Kort sagt inneholder korte oppsummeringer underveis gjennom hele kapitlet. Kort sagt kan være en fin avslutning på en læringsøkt dersom dere leser den høyt sammen eller at du sier oppsummeringen høyt. For de svake leserne kan det kanskje være nok bare å bruke denne delen av fagteksten. Gjennom kapitlene det som i naturfag 1 pluss 2 også mye praktiske og utforskende oppgaver som ikke krever store eller dyre innkjøp. Vi har tatt utgangspunkt i at materialet stort sett skal kunne finnes på en skole eller være tilgjengelig i naturen.
Det er også viktig å legge til at vi er opptatt av å finne oppgaver som går ut på å utforske ute i naturen der det er mulig. Vi har satt nærmiljø, miljø og bærekraft sentralt. Også i bok 3 og i bok 4 avsluttes hvert kapittel med en oppsummering. Elevmålene gjentas under «Vis at du vet». Det er en klar progresjon i oppgavene. De første oppgavene er rene svaroppgaver fra kort sagt tekstene eller fra oppsummeringstekstene. De neste oppgavene oppfordrer til refleksjon over stoffet de har lært. Spørsmålene har dermed varierende nivå. I bok 3 innfører vi egne dybdelæringsspørsmål til hvert kapittel i grunnbøkene. Vi har kalt dem for dypdykk. Her handler det om refleksjon og om å se sammenhenger. Vi avslutter også disse kapitlene med et dilemma knyttet til tema. Dette er et eksempel på hvordan oppstarten i lærerveiledningen ser ut. Her finner dere avsnitt om kompetansemål, elevenes mål i kapitlet, hvordan vi har tolket kjerneelement i dette temaet, tverrfaglig tema, tips til dybdelæring, hvordan aktivere forkunnskaper, hvordan behandle begrepene, samtalespørsmål og introduksjonsaktivitet. I de neste sidene i lærerveiledningen finner dere faksimiler av oppslagene i elevbøkene. Lærerveiledningen følger elevbøkene side for side. Her finner dere konkrete forslag til hvordan aktivere forkunnskapene til elevene. Dersom det er spørsmål i elevboka eller at læreren blir oppfordret i lærerveiledningen til å stille elevene spørsmål, blir det også gitt svar her. Der det kan være behov for det, har vi satt inn små faktabokser, slik at læreren har noe mer info lett tilgjengelig underveis i timen, dersom man ikke ønsker å bruke digital søk under økten. Det er også forslag til tilleggsaktiviteter i lærerveiledningen. Naturfag 1-4 har digital tavlebok. Læreren kan ha boka oppe på en stor skjerm for å skape felles fokus. I tavleboka kan læreren også bruke penn til å modellere tekst som skal inn i oppgavesvarene for elevene. Det er også veldig praktisk for lærer å ha tavleboka digitalt for å kunne forberede seg hjemme. Til slutt vil jeg bare nevne den digitale lærerressursen. Her finner dere forslag til årsplan for alle 4 trinn, og også noen oppgaver og kopieringsoriginaler som er foreslått brukt til aktiviteter i lærerveiledningen. Da gjenstår det bare å takke for meg, og takk for at dere så på denne gjennomgangen i bruken av bøkene og tenkningen bak.